savner familien min så vældig. Så nu er jeg her igen. På jagt efter de monstre i skogen. For 3 dage siden prøvede en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen der ute. Bare fortell meg hvem det her. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men det du bør bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegg er? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er ikke noe essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her, i dine bygningen, fatter du? Monster for the back.
monster the Omega? Thank you.